Det gledelig at vi behandler en stortingsmelding I dag der det stor enighet om mange av de lange linjene, men samtidig så det noen kritiske punkter som opposisjonspartiene har framkommet med, og som også har framkommet på de høringene vi hadde om saken. Det ene punktet en støtte til det Høyre, Venstre og KrF sa I forbindelse med klimaforliket, nemlig at midlene til klimatiltak skal komme utenom den ordinære norske bistandsramma. Det andre et punkt som tilbakevendende I mange høringer vi har hatt, nemlig at all norsk bistand nå klimavaskes, hvis man kan bruke et sånt begrep. Og det vil altså si at tiltak for eksempel til kvinner og likestilling nå øremerkes klimatiltak. Og det en utvikling som I alle fall vi fra Høyres side synes betenkelig, rett og slett fordi vi ser at det går på bekostning av andre viktige tiltak. Ser statsråden at dette en problematisk utvikling, at selv på budsjettkapitler om kvinner og likestilling så ønsker man å øremerke midler til klimatiltak? Statsråd Solheim. Når det gjelder første, så min klare oppfatning at hvis vi frakobler midler til klimatiltak fra bistandsbudsjettet, så kommer det til å bli vesentlig mindre til det. Nå har ikke jeg finstudert Høyres budsjettforslag for I år, men tidligere år så har man har frakoblet det fra bistandsbudsjettet, men man har jo kuttet enda mer, sånn at summen av det blir negativ. Det jo opp til hvert parti å gjøre, men det å ha det på bistandsbudsjettet gjør at det vil være lettere å få penger til dette. I tillegg til det kommer at det jo ikke mulig å lage noe ordentlig skille mellom klimatilpassning og bistand, fordi nesten hvert utviklingstiltak som skaper en sterkere stat, et bedre sivilt samfunn, bedre infrastruktur, alle sånne ting, vil også ha en gunstig virkning på klimatilpassning. Og klimatilpassing som vi snakker om her I dag, som landbruksutvikling, det jo ikke noe nytt. Vi har drevet med landbruksutvikling nærmest bestandig I bistanden. Det bare at nå gir vi det også en klimadimensjon, men det å øke produktiviteten I landbruket jo både bra for klima og tradisjonell utviklingspolitikk. Eriksen Søreide til annen replikk. Jeg la også merke til at statsråden I sitt svar til representanten Myhre snakket om at korrupsjon ikke var fokus I denne debatten. Jeg skulle ønske at korrupsjon var et større fokus, fordi at det noe Norge nå bruker enorme summer på, og det bra, det noe alle har stilt seg bak, så det jo nettopp klima- og skogsatsinger. Og med den risiko det medfører for at en del av midlene enten kan bli borte I korrupsjon, eller ikke brukes som forutsatt. Så jeg skulle ønske at statsrådens fokus på korrupsjon var større også I denne saken. Men la meg vende tilbake til spørsmålet om kvinner og likestilling. Jeg vil gi statsråden en konkret utfordring. Og det at I statsbudsjettet for 2012 så det foreslått å øremerke 100 av 300 millioner på kapittel 168 kvinner og likestilling til miljø- og klimatiltak. Ikke statsråden enig I at det kunne være bedre å øremerke 100 millioner kroner til kvinner- og likestillingsspørsmål innenfor klima- og skogsatsing på kapittel 166 miljø- og bærekraftig utvikling? Statsråd Solheim. La meg bare gjenta at når jeg ikke tar opp alle ting alltid, så det for å få fokus på det som det sentrale debatten her. Det sentrale debatten her, som vi også burde bruke replikkene til, jo hvordan kan vi styrke de energiinitiativene, klimatilpasset landbruk, hvordan kan vi styrke regnskogsbevaringen. Det kjernen I debatten. Så må vi selvfølgelig I alle de programmene ha en veldig sterk fokus på korrupsjonsbekjempelse, som vi har I alle programmer, og som jo dramatisk styrket fra forrige regjering til Stoltenberg-regjeringen. Vi har tatt opp korrupsjonsbekjempelse som sak, en helt sentral sak. Så når det gjelder kvinner og klima, så det også veldig tett sammenvevd, som gjør at det veldig vanskelig å skille disse tingene. For eksempel det sånn at kvinner de som lider mest under naturkatastrofer. Det skyldes dels at ofte at menn sterkere, kommer lettere fra det, men det skyldes også at det kvinner som under naturkatastrofer tar seg av barn, tar seg eldre. Derfor ser vi dramatisk mange flere kvinner som dør I naturkatastrofer, klimarelaterte, enn av menn. Så det en veldig sterk sammenkobling mellom kvinnespørsmål og klimaspørsmål.